Først og fremst, velkommen skal dere være til dette årets Golden Goal Games. Veldig hyggelig å se dere alle sammen, ass. Det er veldig bra. Vi skal selvsagt ha det veldig gøy og kose oss og alt det der, men det er viktig å presisere. Dette er en konkurranse. Dette tas alvorlig. Vi skal kåre en vinner, og vi skal kåre taper i dag, folkens. Dere er klare over det? Dere må gi hjerne, rett og slett. Ja, og gjør sånn som de gjør riktig, da. Ta det skikkelig, ja. Ja, og så snur jeg. Og så snur du tilbake igjen. Og gjerne en siste gang rundt. En siste gang, også. Først ut er Hallgeir Kvadsheim. Der er du. Fra luksusfellen. Du skal da være sammen med Jonas Døme. Ja. På lag nummer to, Jon Øygarden. Hvor er Jon? Der. Hallo. Hørte ikke alle enn deg. Nei, måtte stille opp. Ja, bra. Jon er på lag med Thomas Gjertsen. Yes. Simone fra Disson. Først ut, lag tre, Anne Rimmen. Oi, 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 Lasse Kjus. Wow. Linni Meister. Ja, det digger meg å se hvis du kommer til å gjøre det. Linni slagkammerat blir Nikolai Klevebrokk. Dream team. Og på den neste siste da, skal vi se Thomas Gjertsen. Og den som da skal være på lag med Thomas, det er Dagfinn Enely. Favoritter, ja. Det er litt sånn spørsmål på quizzen. Hallgeir og Jonna? Ja, hør du det? Hva er liksom opplegget her? Hva opplegget er? Vi begynner nå om 5 minutter. Du, ja, det skjønner jeg. Vi, ja, men, hva... Kanskje gå og snakke med lagkameraten min før dere setter igjen? Ja? Varme opp litt og sånn. Hallo, liksom. Altså, er det... Hallo, ja, hva da? Ja, men... ja? For real? For real? Ja, altså... Ja, dere sa jo selv at det var om å vinne her, liksom. Hvorfor kan ikke jeg være på lag med Jon? Nå må du jo gi deg med det greiene der, da. Sutter i huet.